skal jeg en liten tur i fitness. Gjør noe preparation før kampen. Så det er masse gode drenger, så de tar fint imot meg. Så jeg, ja, skal jeg si det sånn at det er veldig nevnt å falle på plass, så det er fint. Nå har jeg trenet her i august tid, så yeah. Trening er jo en ting, men det er show jeg spiller kampen, så det var deilig å komme i gang. Også for å kjenne på det der, efter man har hatt ferie, og kjenne på å spille på store bein, og få de der relasjonene igjen, så ja, det er fint å komme i gang. Ja, men for meg og de andre nye, så er det en sånn leip effekt. Ja. Det var deilig å få trøyen på. Jeg ventet på den et stykke tid nå, så det var deilig å få på oss. Selv om det var treningskamp, så er det alltid fett å få trøyen på og få oss en, yeah, hva skal man si, en uoffisiell debut. Så det var fint. Du kan stå på plussen. Plussen er fint. Ja. Deilig å komme i gang og spille kamp. Nå ble det dessverre et tape. Så, det er aldri short, men det handler om å få mange minutter i benet på mange av spillerne. Og mange fikk mange minutter, så ja. Det er ikke alle ting som sitter i skapet, men vi arbeider på videre. De første dagene de har vært fine. Jeg har vært litt over en augustin, og det er jo mange gode drenger. Noen jeg kjenner litt fra før, så det nevnte å falle på plass, og det hele har vært fint, så nå kører vi bare på. Nå skal jeg få av meg det her våte tøyet, og så skal jeg gå i bedet.